Ok, så da jeg klart for å samle trådene her fra semesteret. Det 11 notater som produsert. Det 11. kommer her, det da oppsummering, så det blir 10 notater som jeg skal snakke om her i dag da. Ja. Så vi tar det bare fortløpende, og så skal jeg prøve å ikke begynne å gå i detalj. Det lett å henge seg opp i detaljer når man snakker om det her, men da blir vi aldri ferdig. Så detaljene ligger i notatene og i det dere har gjort i oppgaver og sånt. Her bare for å liksom ta et veldig sånn fugleperspektiv på det hele. Så jeg kommer til å skrive litt på tavla, men jeg kommer ikke til å akkurat gå gjennom oppgaver og repetere på den måten. Så vi startet notat 1. Det var et ganske langt notat, men det var da repetisjon av grunnlaget fra statistikk 1. Hvor det store elementet stokastiske variable og regning på sannsynlighetsfordelinger. Vi snakket om normalfordeling, som det viktigste av dem alle. Og generelt om forventet verdi og standardavvik. Jeg kaller for my og sigma-parametre for en stokastisk variabel. Og så var det litt om det vi kaller for beskrivende statistikk, eller deskriptiv statistikk. Hvor man da ser på et utvalg fra en populasjon, som vi kaller det. Og så ser vi på forskjellige nøkkeltall. Når jeg sier snitt her sånn, så mener jeg da gjennomsnitt. Det vil si det vi har kalt for x-strek. Vi ser på median. Vi diskuterte litt forskjellen på disse her, hvordan noen ganger median kan gi et bedre beskrivelse av en typisk objekt da. At gjennomsnitt noen ganger kan være villedende hvis du har veldig sånn skjeve data. Og så var det standardavvik i utvalg, det var det vi kalte for S. Ja. Så det finnes noen formler for det med noen summetegn og sånt. Videre litt fra MAT 110 også korrelasjon mellom variable. Korrelasjonskoeffisient. Og sentralgrenseteoremet, det var også en del av statistikk 1 da. Så du sier at hvis y summen av n variable som har samme fordeling, og n ikke alt for liten, så følger det at y blir normalfordelt. Ja, jeg skriver bare sånn her. Det sentralgrenseteoremet. Så vi brukte å leie noen oppgaver helt i starten. Noen parkeringsplasser og sånt, som så vidt jeg husker, planlegging. Ja. Så det var det vi startet med. Det jo liksom bakgrunnen eller grunnlaget da. Og så der hvor liksom statistikk 2 begynner for alvor, det i notat 2. Det med estimering. Det jo basert på utvalg, selvfølgelig. Vi estimerer parametre i en populasjon. Så har vi snakket litt om estimat. Når vi sier estimat, så tenker vi oss en eller annen konkret verdi. Så dette et punktestimat for my. Men vi så det når vi var ute etter å spesifisere usikkerheten i et sånt punktestimat, så må vi tenke på x-strek som en tilfeldig variabel, og da snakker vi egentlig om en estimator. Så dette et estimat.
og x-strek. Som variabel, da kaller vi den for en estimator. Ja. Så når vi begynte å lage konfidensintervall og sånt nå, så var det jo sannsynlighetsfordelingen til x-strek. Det at den faktisk kan betraktes som omtrent normalfordelt hvis vi har et rimelig stort utvalg. Det var det som ga oss feilmarginer i estimatene. At vi kunne skrive x-strek pluss minus z alfa halve s over roten av n blir et 1 minus alfa ganger 100% konfidensintervall. Og hele bakgrunnen for at vi klarte å utlede den formelen der sånn, det var at vi klarte å kjenne sannsynlighetsfordelingen til x-strek. Så det kommer jo via sentralgrenseteoremet dette her, fordi at x-strek er basically en sum av mange enkeltvariabler. Og så tar vi og deler på n for å lage gjennomsnittet. Så hvis den er normalfordelt via sentralgrenseteoremet, så er også x-strek det. Og så regnet vi litt derfra til å komme frem til at det blir slik. Ja, så gjorde vi en lignende undersøkelse når det gjaldt p, altså en andel i en populasjon. Det er jo det vi kaller for p. Så estimatet, det er jo p-hatt, det er bare den samme andelen i utvalget. Og konfidensintervallet her, sånn, det var også basert på normalfordeling. Så det ser ut som noe sånt som dette. Så det var formler som vi utledet i notat nummer 2. Ja. Så det er jo basic ting, det vil dere vel se i, ja. Dette er jo typisk, det jeg vil kalle for relativt enkle eksamensoppgaver, å regne, finne konfidensintervall for my eller p eller sånt. Da må man jo egentlig bare vite at det finnes en formel, og så enten huske den eller finne den. Så det går ut fra ikke er så vanskelig. Okay. Og så dro vi videre i det som er hovedaktiviteten i statistikk egentlig, det kan vi si, er å teste hypoteser om populasjoner, om markeder, om systemer og så videre, hvor du har noen parametre, lager hypoteser om disse parametrene og bruker statistikk utvalg til å teste om disse er sanne eller ikke. Så det var notat 3. Det var et lite forspill der han har sagt med hva som skjer med konfidensintervall for mye når du har små utvalg, det vil si en, ja, si mindre enn 30 da. Det var jo bare dette her at vi da må anta vi kan ikke lenger bruke sentralgrenseteoremet og få en x-strek som er normalfordelt, men vi må gjøre litt mer, vi må anta at dataene er normale og bruke t-fordeling. Så hvis dette er ok, dataene kan antas normale, så får du da x-strek pluss minus, i stedet for z-alfa-halve, så får vi en t-alfa-halve med n minus 1 frihetsgrader. Og så startet vi da på
hypotesetesting. Så vi brukte en god del tid på selve disse grunnbegrepene her, sånn i starten, og det jo viktig, for at dere ser at dette her kommer opp igjen hele tiden i hypotesetesting. Du har en nullhypotese, en alternativ hypotese. Så H0 hvis det mye som under etterforskning. Så kan det for eksempel se sånn her ut. Og alle tester baserer seg på en testobservator. Så det på en måte en stokastisk variabel som har kjent fordeling. Under H0, som vi ser. Det vil si hvis H0 sann, så kjenner vi fordelingen til testobservatoren. Og for det andre så må den være beregnbar ut fra utvalget, så vi kan finne en observert verdi, altså for eksempel T-obs, hvis det en T-fordelt observator. Så det alltid sånn, du har en hypotesetest satt opp sånn, og så må vi observere et eller annet fra utvalget som kan fortelle oss om nullhypotesen rimelig eller ikke, eller om vi da mener at vi må skifte syn til denne her. Så har vi sett drøssevis av teknisk forskjellige eksempler, men det alltid det samme prinsippet her. Ja, så forkastningsområdet, det jo da i forhold til der hvor testobservatoren lever, han har sagt, så kunne vi finne kritiske verdier og en regel som tilsa at vi skulle forkaste hvis vi fikk T-obs i forkastningsområdet. Her står det type 2-feil. Her burde det stå egentlig type 1 og type 2-feil. Det jo kanskje type 1-feil som viktigst. Så det betyr når vi baserer oss på et utvalg og skal velge mellom to hypoteser, hvilken vi vil påstå korrekt, så er det jo en mulighet for å gjøre feil. Og type 1-feil, det å forkaste H0 når H0 faktisk allikevel korrekt. Type 2-feil, det blir da å, skal vi se, beholde H0. Mens H0 faktisk usann. Så begge feil mulige, men vi vil da i første rekke prøve å begrense sannsynligheten for å gjøre en type 1-feil. Og det vi kaller for signifikansnivå til testen, det jo akkurat sannsynligheten for å gjøre en type 1-feil. Da kan jeg skrive sånn, sannsynlighet for type 1-feil. Og så var det fantastiske at hvis vi nå bestemmer oss for et signifikansnivå, se det vanlige 0,05, så kan vi basert på det beregne korrekt forkastningsområde. Så vi kan si nøyaktig hvilke verdier for testobservatoren det som da skal føre til forkastning.
Og det kan vi selvfølgelig regne ut fordi vi kjenner fordelingen til testobservatoren under H0. Så hvis H0 sann, så kjenner vi fordelingen, og vi kan da lage oss regler som gir oss nøyaktig en kritisk verdi, for eksempel, som svarer til et signifikansnivå. Så da må vi stoppe der, nå kan det ikke bli mer detaljert, eller så går hele onsdagen. Men dette er veldig viktig grunnlag da, for å forstå hypotesetesten. Det var notat 3. Notat 4, videre litt mer generelt, og et par spesielle tester. Det som noen gang kan være litt uklart er hva som faktisk er nullhypotese, og hva som bør være alternativ hypotese. Og det man, som er den sikreste på en måte, retningslinje her, sånn, det er at det er alltid alternativ hypotesen vi vil ha statistisk bevis for. Så det er den der hvor bevisbyrden ligger på en måte, på det alternativet. Og hvis vi ikke klarer å bevise den, så bare står vi på nullhypotesen, uten at vi på en måte skryter at vi har bevist nullhypotesen eller noe sånt. Ja. Det kan også noen ganger være litt uklart om det er korrekt, eller hva som er korrekt av et ensidig og et tosidig alternativ. Men, ja, i hvert fall i eksamenssituasjon så må jeg prøve å unngå å lage noen slags uklarheter i forbindelse med det der da, for det er sånn diskutabelt. Og så var det en spesiell test der som heter binomisk test. Det gikk jo på å teste hypoteser om en sånn andelsparameter. Og så var det den første av det vi kaller for t-tester, det er den som heter ett utvalgs t-test, så det er jo det vi typisk bruker på en sånn hypotesesitting som dette her, når det gjelder my-parametre. Så der var det litt grann sånn med store utvalg og små utvalg. Er det store utvalg, så kan vi også bruke en standard normalfordeling på testobservatoren. I praksis så spiller ikke det noen rolle. Men er det små utvalg, så må vi bruke t-fordelingen. Ja, og her startet vi vel også for alvor å kikke på hvordan vi kan gjøre disse teoretiske testene i praksis da med Excel. Det var notat 4. Så går det videre. Det var hypotesetesting 1, 2, 3, 4 og 5, tror jeg, i titel på notatene her sånn. Ja, det var en t-test med uavhengige grupper. Det betyr at vi har to populasjoner, A og B, og tar utvalg fra disse. Og så er vi interessert i å sammenligne gjennomsnittsverdier i to populasjoner. Men i mange situasjoner så er det ikke mulig å ha noen kobling mellom de, så vi har det vi kaller for uavhengige grupper. Det kan være for eksempel menn og kvinner, eller ja. Sånt, så da regner du bare ut gjennomsnitt her. Standardavvik. Gjennomsnitt. Standardavvik, og så lagde vi oss en testobservator som så ut som i nullhypotesen her vil typisk være at gjennomsnittene er like, og alternativet sier for eksempel at my A er større enn my B. Så det vi må observere da er selvfølgelig forskjellen i gjennomsnitt,
observert, så det blir x strek minus y strek. Og så må vi se det I forhold til noe spesielt. Og det var, uten å rippe opp I alt for mye her, så kunne vi gjøre et eller annet sånn her. Denne S-en var et sånt felles estimat basert på disse to tingene. Så det var den testen som gjaldt når vi kunne anta standardavvikene I de to, eller variansen I de to populasjonene var like. Har jeg det lille problemet at jeg har to nokså lignende statistikkurser. Nå husker jeg ikke akkurat hvor langt det gikk med disse t-testen her sånn. Men det jo, finnes jo en variant der hvor vi ikke antar at det like standardavvik. Vi så I hvert fall på Excel at vi kunne bruke begge de to. I så fall så erstatter du dette her med Sx I an over og sy I an. Sånn her. Så hvis det ikke står noe sånt her I notatene, så glem det. Da bruker vi bare den hvor disse antatt like. Ja. Og så var det en annen t-test som gikk på sammenligning av grupper av data, men det var den som vi hvor vi har muligheten til å gjøre en parvis sammenligning. Det betyr at du kan sammenligne den gruppen her sånn, på en måte før og etter en behandling, eller med og uten en betingelse eller et eller annet sånt. Så da hadde vi data. Som typisk for samme objekt, la oss si før og etter eller noe sånt. Og da så vi at det var veldig gunstig å kunne se på bare differansen av observasjoner. Fordi det tar vekk en masse varians egentlig. Så det vi egentlig gjør da, det å regne ut differanser, D1, D2, D1. Og så gjør du en ett utvalgstest. På den datakolonnen der sånn. Og det har en litt sånn magisk effekt for å redusere varians I estimatene da. Så det på en måte ideelt ut fra et forskningsmessig eller undersøkelsesmessig standpunkt, men det selvfølgelig ikke en mengde situasjoner hvor det ikke mulig å lage en parvis sammenligning. Hvis du sammenligner inntektsnivå hos menn og kvinner eller noe sånt, så det på en måte ikke gunstig å tenke seg at man tar et helt utvalg av menn og så observerer inntekter, og så observerer inntekter for de som kvinner etterpå. Det lar seg på en måte ikke gjøre. I hvert fall ikke noe vi, ja, ikke på noen enkel måte. Så Excel her også kan brukes. Notat 5, da var vi egentlig, altså notatmessig I hvert fall halvveis I pensum. Notat 6. P-verdi. Det på en måte et alternativ når vi jobber med hypoteser nå, til å bruke kritiske verdier og forkastningsområde. Så hvis vi har en t-fordelt testobservator for eksempel, og observerer t her oppe, og det en ensidig test med kritisk retning denne veien, så jo p-verdien lik sannsynligheten for å få det vi observerte, eller noe enda mer kritisk.
Og da blir kriteriet blir rett og slett p mindre enn alfa. Det svarer eksakt til at t ops i forkastningsområdet på nivå alfa. Ja. Så dette også generelt, når du bruker statistiske tester i software, så får du alltid ut p-verdier. Og man bare sammenligner da p-verdiene med den alfaen du vil bruke. Ok, videre notat 6. Vi hadde et lite innsmett om det vi kallte for fordelingsfrie tester, også kalt ikke-parametrisk. Ja. I den jargongen her så betyr det omtrent det samme. Så det er jo spesielt da, og der hvor det kan være i utgangspunktet naturlig å bruke en for eksempel en sånn to-utvalgs t-test, men hvor du har små utvalg og muligens problemer med den antakelsen om normalfordelte data. Da går det an å ty til noen alternativer, og den første, eller den som svarer til to-utvalgs t-test, da, det er jo den Wilcoxen-rangsum-test. Så i stedet for å se på gjennomsnitt og sammenligne gjennomsnitt og standardavvik og sånt, så lager man rett og slett en rangliste av hvordan gruppene plasserer seg, rangert fra lav til høy for eksempel. Og så måler man hvis dette her ser vi er veldig skjevfordelt i favor av at A ligger til venstre, og det måler vi da ved å summere rangeringene til A-gruppen. Og så kan man jobbe litt med noen sannsynlighetsfordelinger der og så videre. Så det var Wilcoxen-rangsum-test. Og så var det to muligheter her, hvorav bare den ene vil være pensum egentlig. Når det var parvise observasjoner. Et alternativ til en ettutvalgs t-test her sånn. Det er det vi kaller for fortegnstest. Så i stedet for oss, hvis det er små utvalg, da, så kan det være risikabelt å gjøre dette her sånn, hvis ikke disse differansene er normalfordelte. Så da vil den metode 1 her, fortegnstest, den vil bare se på om forskjellen var positiv eller negativ. Så den bryr seg ikke om hvor stor forskjell det var, bare at det gikk i favor av den ene gruppen. Så da teller vi bare opp antall minus av de observerte n, og hvis det er overveldende mange minus eller overveldende få, så har vi kanskje en konklusjon. Og det var fortegnstesten. Og så var det en litt sånn spissing av den, hvor du blandet inn både fortegn og noe med rangsum, men det blir litt, ja, det blir litt sånn krøkket å holde på med det på en eksamen i hvert fall. Så det kan være greit å vite at det finnes, men jeg kommer ikke til å spørre om det på eksamen. Ok. Notat 7, da var vi på med noe annet igjen. Det var det vi kallte for chi-kvadrat-tester. Og det var vel, ja, det var to ulike av de som vi har sett på. Det ene var chi-kvadrat-test for sannsynligheter. Da var det gitt, for eksempel, hvis det var tre grupper man kunne tilhøre, eller tre grupper som objekter kunne tilhøre, så vil en nullhypotese angi sannsynligheter for disse gruppene. For eksempel 0,3, 0,4 og 0,3. Og så observerte vi ut fra et utvalg hvor mange
havnet faktisk I de ulike gruppene. 211, 314, 309. Og så spørsmålet, dette I tråd med disse observasjonene I tråd med null hypotesen her sånn, eller avvikene litt for store? Så det målte vi da med en spesiell sånn chi-kvadratfordelt testobservator. Så den andre der, test for uavhengighet, det var når vi klassifiserte objekter etter to kriterier, for eksempel standpunkt I en sak, ja, nei, og mann eller kvinne. Så ser man på observerte tall og finner noe sånt som dette. Nullhypotesen her, den vil si at disse klassifiseringene uavhengige. Så om man mann eller kvinne, da det uavhengig av om man svarer ja eller nei på dette spørsmålet. Så ser du at dataene her, de temmelig grotesk I motsigelse til det, fordi her det veldig mange menn som sier ja, og veldig mange kvinner som sier nei. Så her det en helt opplagt avhengighet. Men vanligvis så det ikke så opplagt, så da må man kanskje gjøre en test for å se om disse observerte verdiene avviker så sterkt fra forventede verdier, at det grunn til å forkaste hodet. Så H0 her, den sier at det uavhengige kriterier. Så I begge tilfeller så lager du en testobservator, og den vil ha en chi-kvadratfordeling, som vi husker. Og antall frihetsgrader, det klarer vi å regne ut, ut fra formler eller det vi har. Ok, så da var det det liksom, som var generelt om hypotesetesting, og så kom det som hovedtemaet på slutten her, nemlig regresjonsanalyse. Så det jo det verktøy vi bruker for å I beskriver samvariasjon mellom variabler. Her I kurset så har vi sett mest på to variabler da, med en lineær modell. Så modellen vår det rett og slett at y på en måte en lineær funksjon av x pluss et eller annet tilfeldig avvik. Så vi vet hvordan vi finner ut fra data på x og y. Hvis det en positiv korrelasjon for eksempel, så finner vi den best tilpassede linja der sånn med minste kvadraters metode. Så vi ser rett og slett på alle disse her avvikene som vi observerer, kaller de for EI. Og vi vil ha den linja som lager minst mulig verdi på den summen av kvadratiske avvik som her. Og det kalte vi da for ESS. Og ESS det inngår direkte I det estimatet som for standardavviket til feilleddet. Så det en tredje parameter. Det parameteret alfa og beta som bare for den linja. Og så det en sigma-parameter som standardavvik til
feilledde. Så feilledde antar vi har forventet verdi 0, men et eller annet standardavvik. Og dette viktig å estimere, for det måler størrelse på avvik, det vil si skal vi kalle det for forecast, da. Så sigmaen her, jo mindre sigma er, jo mindre avvik vil det være bortover sånn her, og jo mer presise forecast eller prediksjoner kan vi lage. Så dette estimatet der sånn på sigma, det jo å ta rett og slett den summen her sånn, den minste summen av kvadrater, det gjelder på n minus 2 kvadratroten. Ja, forklaringsstyrke. Den var også uttrykt ved hjelp av noen sånne summer, det ikke så farlig egentlig det, men det var vel noe sånt som dette her, hvor TSS totalvariasjon til i variabelen. Så hovedsaken at dere vet at det et tall mellom 0 og 1, og det tolkes som på en måte det betyr at vi kan forklare 75% av variasjonen til y-variabelen ved hjelp av den gitte x-variabelen. Vi så at for boligmarkedet, si det eksempelet, så var for eksempel arealet ga en R-square på ca. 0,90. Det betyr at omtrent 90% av prisvariasjonen faktisk knyttet kun til boligens areal. Ja. Litt Excel, kjøre regresjon i Excel er helt greit. Så litt på output og hvordan vi finner igjen disse tallene i Excel. Ja. Nærmer seg slutten, notat 9. Ja, så dette da egentlig parameterestimering igjen da, så spørsmålet om konfidensintervall og tester og sånt noe, det gjør seg også gjeldende i regresjon selvfølgelig. Så vi får for eksempel et estimat beta hat for beta basert på dataen der sånn. Og et konfidensintervall, det vil se ut som ved hjelp av en sånn T-fraktile, og så et spesielt standardavvik der sånn, som vi ikke, dette har vi ikke noe formel for. Det finnes formler, men vi har ikke sett på den. Men Excel regner ut denne her standardavviket og dette estimatet. Og for så vidt også konfidensintervallet i seg selv. Og så det testing av parametre. For det første så vil vi veldig gjerne teste den alternative hypotesen at beta forskjellig fra 0. Dette kaller vi for standardtest.
Hvis vi på en måte skal jobbe videre med en regresjonsmodell, så er vi i hvert fall nødt til å kunne forkaste nullhypotesen i denne testen her. Sånn. Ellers så står det jo rett og slett beta like null der. Og da er det ikke noe igjen av den. Så vi har på en måte ikke noe regresjon å snakke om. Så dette her må vi se på p-verdien som Excel gir oss. Det må være mindre enn 0,05 gjerne for at vi skal finne det fornuftig å jobbe videre. Og så går det da an å teste det jeg kaller for generell test. Det er noen ganger at vi har lyst til å teste for eksempel si beta lik 1 mot H1. Beta større enn 1. Så det kan vi også gjøre. Da må vi ha testobservator. Beta hat minus 1 i dette tilfellet. Delt på den S-beta hat der. Så det eksempler på det i obliggende der, og kanskje også i fjorårets eksamen, det husker jeg ikke. Men i hvert fall vi har noen eksempler. Se på. Så det jeg mener med manuell her, det at den standardtesten den gjøres av Excel, så du finner alltid den p-verdien der i Excel-utskriften, men hvis du skulle dumpe bort i noe sånt, så må du sette opp det sånn, og så rett og slett regne ut dette. Men disse to får du jo fra Excel. Og ett tallet står jo der, så det skulle være innen rekkevidden. Og så må man se hva blir i så fall kritisk verdi her. Prediksjoner. Selvfølgelig en av hovedformålene med regresjonsmodeller er jo å lage nye prediksjoner på for eksempel priser eller etterspørsel eller hva det nå er vi kikker etter. Og man får da ut en eller annen forecast, og så er man interessert i feilmarginer på det. Så det finnes noen eksakte formler der som er greie å bruke hvis det er små utvalg. Er det større utvalg, så hvis, i hvert fall hvis vi skal ha en 95% margin, så er det helt greit å bruke bare 2S. Så S og estimatet på sigma som jeg tok vekk her. Så hadde vi et lite sånn glimt inn på veien videre liksom, med regresjon. Det er selvfølgelig også å ta inn flere x-variabler i samme modell. Som gir vesentlig mer realistiske og anvendelige modeller. Da. Naturligvis fordi at som regel så er det mange ting som henger sammen og virker på hverandre. Vi ser at det blir fort mer komplisert å tolke og sånt nå, fordi at du kan ha samvariasjon mellom de forskjellige x-variablene du skal ha med. Så vi har sett noen eksempler uten å ha gått veldig dybden på det. Det var også et eksempel i siste obliggen her. Og siste notat, det var da forrige onsdag. Vi tok opp bare noen temaer litt sånn uten å gå veldig teknisk til verks. Viktig å ikke skille årsakssammenhenger og statistiske sammenhenger. Hvis dere er obs på det, så vil dere straks finne tilfeller av at dette her blandes sammen i medier og sånt. Så det må man være litt på vakt etter. Multikolinealitet, det er tilfellet hvor x-variablene har korrelasjon. Vi har sett litt problemer de kan få ved estimering. Ja, vi kikket innom her sist på onsdag bare som hva heter det for noe? Orienteringsstoff. Hvis vi vil ha kategoriske variabler som type bytilhørighet for en leilighet, inn i prismodellen, så må vi bruke det vi kaller for dummy-variablen. Det er 0-1 variabler. Vi så litt på det. Og helt til slutt,
det vi kaller for residualanalyse. Så det går litt på kvalitetssikre regresjonsanalysen I forhold til de antakelsene som ligger for å bruke metoden. Men I hvert fall disse to siste her, de helt utenfor eksamensrelevans. Og de andre her vil være mer sånn, man må kunne vite litt grann hva det handler om, men vi kan ikke gå noe sånn veldig hardt inn på det hvis det overhovedet kommer. Og så her nå, det lille formelle angående eksamen. Det kan ta med lærebok, og så notater nummer 1-11, og kalkulator. Og om dere har skrevet litt I disse notatene, det går sikkert bra. Det som nødvendig eventuelt av tabeller kommer til å bli vedlagt I oppgavesettet. Og ja, altså omfang eller på en måte type oppgave, vi holder oss innenfor det som gitt I det dokumentet her, sånn, som ligger på fronter. Der det spesifisert, ganske detaljert, plukket ut oppgaver som relevante, og skrelt av ganske mye som ikke relevant. Ja, sånn anslagsvis, la oss si 16-20 delspørsmål kanskje, med samme vekt for sluttkarakter. Delspørsmålene da Så dette utgjør 6 delspørsmål. Og så sitter jeg ikke og finregner på at dette var litt vanskeligere, så dette gir 33% vekt, men dette var bare 29% og så videre. Så alt samme vekt I sluttkarakter, selv om noe da selvfølgelig lettere enn andre ting. Det gjør det litt viktig at jeg gjør det på den måten, det litt viktig at dere prøver kanskje å ikke bruke veldig mye tid på noe som eventuelt kanskje vanskelig til å begynne med på eksamensdagen. Men prøv å få gjort unna det som relativt lett først. Så det kan jo godt komme at det noe vanskelig her, men at det kan være lettere ting lenger nedi her. Så ikke sitte en time med den her fra klokka 10 liksom, til 11, og så får du dårlig tid på dette. Men det jo litt sånn eksamensteknikk som dere sikkert har drillet litt på. Ja, jeg kjører ikke noe sånn massiv oppbud av oppgavegjennomgang. Det tenker meg kanskje at vi tar neste onsdag og går gjennom fjorårets eksamensoppgave og uke 47 oppgavene. Og så holder vi med det. Så det jeg på kontoret og kan svare på spørsmål utover det. Da tar vi en pause der, hvis det ikke noen spørsmål til dette her.